må også ha sånn i taket da, som man kan sove. Ja, jeg holder på med det. Det er derfor jeg henter kobber. Drageseng. Den var stille. En dobbeltseng. Er det dobbeltseng? Vi trenger iron nails, så vi har ikke noe mer iron akkurat. Det er bare ett kull til, da, så er vi ferdig.
hente en kopper. Jeg tror bare dra og hente en, han ligger i smelteren. Ja, jeg tok... Jeg trodde det var fem med, men det var seks. Kista, eller? Det ligger i smelteren. Det ligger mange. Du skal ha en? En, ja. Hvorfor der? Jeg tenkte det var over sengene. Ja, men kunne jeg egentlig med Bianca hente på siden? Ja, jeg får bare lage den. Ikke midten da, det er Bianca i midten. Å, jeg fikk ikke kullet mitt. Hva? Jeg fikk ikke kullet tilbake. Hva er det, ja? Hva er det mer? Forsvinner det inn i steinen under vår sted, eller? Kullet kan hende at du ikke får tilbake, jeg vet ikke. Nei. Jeg mistet øyer, da. Ja, øyer vet jeg. Når du fucker seg opp, så forsvinner det inn i steinen. Sånn, da har vi noe kult. Jeg lagde litt ekstra skill. Det var ikke noe problem. Han tålte ikke til Bjerka var rød. Virkelig? Nei. Nei, jeg vet ikke hvordan jeg fikser det. Jeg klarer ikke å... Jeg trodde det holdt med at jeg holdt det sånn, da. Har du hud på deg? Nei. Hente hud, ja, nei. Bare hud. Ja.
hjalp du? Nei. Jeg har prøvd, skjønner du, men det som ikke vil. Kan det ikke være nødvendig at jeg må ha stolper over hele huset mitt? Hæ? Skulle du ikke tro det, men hvis jeg setter igjen her, da? Nei. Ja, vil det hjelpe å støpe resten? Det er jo ikke knallrød nå, er det? Så bare gjør det. Da skjønner jeg. Jeg hører at du har noe her. Da kommer jeg opp nå, da. Nei, hva ser jeg? Gi meg evne. Står og skyter på, jeg kaster på, og det er da fakkeren ditt. Dra på. Det er så plagsomt at det blir liksom knallblått, og så bare plutselig liksom skinner. Det hadde løst seg bare på denne her, faktisk. Han er jo fortsatt rød, da. Nå er det rød. Nå er rød. Han er mer rød nå, men nå fungerer det. Ja, nå er rødt. Plutselig så raser alt, da, for at det er rødt. Nei, det raser ikke hvis så lenge jeg ikke bygger noe mer. Det er det tingene vi bygger som raser. Jeg flytta helt av, da. Så blir det sikkert. Logisk sett, så burde det vel det. Men! Men hva? Røyk. Ja, kommer det røyk av denne der også? Det ser ut som det ligger på taket, vi bare venter og ser. Ja, men... Jeg trodde at vi slapp tenke på det siden det var sånn som hang i taket. Ja, det trodde jeg også, egentlig. Hva var det du testet da? Det var bare at det var kilt akkurat der og da. Skal jeg trenger en spinn da? Nå skal røyke på den kleppe ut. Hva gjorde du nå? Jeg satt en sånn der, bare... Jeg satt en sånn en der, i stedet for den. Et lite gløffe.
du noe i hele tatt her, eller? Ja, de liker å virkelig angripe trappa der. Tre stykker av dem, hvertfall. Jeg vil bare sove, ja. Så... Det var enemies ned, bare så jeg kan ikke hvile. Det er jo pult og røyk her, da. Ja, det har blitt mindre nå, da. Det er fullt og røyk. La oss stikke tilbake, sove, og så ser vi da når vi kommer tilbake igjen, for da har det nullfilt seg litt. Men... Jeg må opp og lage en ordentlig pipe. Ikke verre enn det. Nei, jeg vet ikke jeg er verre enn det. Eller egentlig, jeg sliter med å få stabilisert inn i det, ja da. Jeg er vant til å løpe rundt her til lagret. Det er jo ikke røykfullt når vi kommer, da. Vi må jo se det... Hva skjer? Er det sikkert jeg kommer opp på taket? Klart å holde på døra. Men jeg har jo ikke wood igjen, jo. Nei, jeg kommer. Har du wood? Ja, jeg har 40. Jeg ga deg bare halvparten. Jeg hoppet her, skjønner jeg, så hoppet jeg opp på døra. Alt er rødt. Jeg sier jo det. Alt inne her er rødt. Taket er rødt. Bjelken er rødt. Men disse to er jo oransje. Men det hjelper jo ikke det. Han er så irritert at alt bare vil... Enig HP. Oh shit, oh shit! Hva hodet mitt er i vei? Ja, men... Ikke bra!
plass til meg? Må jeg virke oppå her? Jeg kommer ikke oppå her. Her? Ja. På hele sulamitten da bare faller noen art da. Jeg får lov til å sette deg på, hva? Jeg gjentar igjen, det er det du setter, så får du dette, ikke noe annet. Ja, slipp meg nå da. Det er ikke noe bedre å gjøre. Nei. Har du ikke noe bedre å gjøre? Nei. Hvorfor står du bare her? Så det er sånn enn der? Og sperre toppen? Ja, men nå går jo alt ut på siden rundt her, da. Og jo åpent under disse vingene dine. Ja. Så går jo helt opp. Da samler røyket seg, og så går du ut på toppen. Ja, men da er det også tak over hele, så da er det ikke et sted som det ikke er tak inn i huset. Det blir jo tak over hele. Nei, akkurat her rett. Det er jo ikke beregnet som tak. Når jeg tetter, så blir det jo tak. Det er greit, gjør som du vil. Jeg bare spørte om du ikke gikk. Nei, jeg sier jo at det blir jo tak når jeg tetter. Du kan jo ikke si at det ikke blir tak. Det er røyken der, da. Det er like mye røyk som når du kommer. Det er nesten ingenting. Det er ikke det jeg spurte om, men jeg spurte om det blir røyken i der. Det er den røyken som er normalt. Det er jo masse røyk her. Får du ikke bedre enn dette? Det er på grunn av bjelka da. Sånn som var problemet på denne greia jeg hadde. Jeg ser deg. Jeg vet ikke helt. Du er bare en boble, Stian. Jeg er bare boble, og du har ikke kartet rundt. Nei, ja. Det er der du er, liksom. Da har du ikke fått det jeg har utforsket. Ja. Jeg fant ikke noe mer i krypter, da. Så vi må faktisk eventuelt ta båt og finne mer. Med båtet? Ja. Det betyr... Det er så ødelagt. Må jeg reparere det, kanskje? Ja, det må jeg. Ah. Det var derfor det var misfarget, det måtte repareres. Den hjemme også. Jeg fant det, med en gang.
Hvorfor er det så mange senger? Jeg forberedt. Jeg tar på meg innerst. Ja, og dette er altså planes som har et hus på det, så... Det her myggene kommer. Å oh, nei. Jeg har lukket døren. Åja, jeg har lukket døren. Lukket døren da. Planes. Jeg må ha litt lyd. Jeg slår helt av, nesten. Det er mennen innmari høy, men her sånn var det ikke så innmari høyt. Og hva skjedde med trappa her? Sånn at de ikke kom opp, for de kom opp og ødela døra vår. Åja. Eller prøvde å ødelegge døra. Så da tenkte jeg at jeg fjerner den delen, så kanskje de ikke kommer opp. Det er liksom ikke noe gøy når det stod sånn to stykker rett utenfor døra. Stian bare åpnet døra, og så bare hei hei. Hva er dette for noe? Jeg har ikke sånn her. Ja, det er ikke. Det er sånne... Hvor er dine blomster? Det er sånne blomster. Fant du dem? Jeg hører en lyd. Noen som ler. Det er sånne små grønne gnomer. Ja. De er farlige. Løp, løp, løp. Han drepte meg med én gang! Jeg sa de var farlige. Så farlige? De er kjempefarlige. Ja. De er farlige i byggen. Det var ett slag, liksom. Ja. De er farlige. Ok. Jeg har ikke noe sånn grønn drikke heller. det er for poison, men jeg har her. Ellers så er det jo... Det er ikke så mye slime som kan ta, så du trenger ikke. Og du skjønner at du dreper slime som på ett slag, faktisk. Ja, for jeg er kjempeflink. Jo, der er jeg. Ja. Er du? Åja, ta deg med. Kle på deg, jente. Og så må jeg spise igjen. Jeg har akkurat spist. Vi skal ikke der. Hvor er du? Skal vi se, du er... Har du gått forbi basen deres? Å, oh, mig! Jeg har gått nedover, hvertfall. Du tok den. Jeg må lage meg en sånn spyd som du er. Hvorfor har du de klærne der? Jeg er bedre enn deg. Ja. Jeg er troll. Ser du der borte, så ser du flamme og hus og sånn. Men så stakk jeg nå, det var noen som kom og stakk dem. Nei, Kristian gikk inn på Jeajax-gaming. Åja. Den der oppe, den veien. Der skal vi dit? Nei, der bor de grønningene, de er farlige. Har de laget seg base? Ja, de har base. Det er skjelett, skjelett! Skjelett der oppe. Dette er lett. Det er ikke for meg. Åh, det er sånne. Trang! Ja. Vi bare løper fra dem. Og blob også, mange blobber. Vi løper fra dem. Kom. Du er til loks her, Sjavet. Ah! Ja. Ja, dem tålte jævlig mye. Dødt det nå, da, men... Har du fått tatt den? Vi har ikke fått. Ja, men jeg... Du kan si at jeg gjorde det. Åh! Åh! Grønning. Jeg har ikke. Grønning. Nei. Bare gå la... Gjem deg meg litt. Åh, grønning, jeg går la dø. Fint! Ikke dø! Ja, det er det. Bare løp. Finn, Stian.